Sånn. Velkommen til nok en time med praktisk programmering. Jeg har fått meg en ny laptop, så jeg vet ikke om jeg har fått satt rett. Men vi skal prøve allikevel. Så målet nå... Det hopper ikke dette ned igjen. Målet nå er å roe ned. Finne roen før eksamen. Så det siste vi gjør nå, det er et bittelite prosjekt med å automatisere bruk av grafisk brukergrensesnitt. Auto-GUI. Og så etter pausen så kanskje jeg sier litt om stig på, stig på. I dag begynte jeg bare 2 minutter for sent, så det forklarer hvorfor du er akkurat kledelig 1 minutt senere. Nei, som jeg sa, vi skal gjøre et sånn her artig tulleksempel til, eller praktisk programmering, med automatisering av GUI. Og så etter pausen så tenkte jeg at vi kunne prate litt om den siste oppgaven, som handler om backup. Og da skal jeg egentlig prate mest om hvordan vi tenker, for den kunne vært en bra eksamensoppgave, den faktisk. Men det blir den jo ikke nå, da. Og så på onsdag, da tar vi bare en liten gjennomgang om hva vi har lært i løpet av året. Og så blir det ikke noen flere forelesninger. I neste uke så er det tilbud om lab, tirsdag og onsdag som vanlig. Men ingen forelesning. Og det betyr at dere skal ha tid til å begynne å repetere enda mer enn dere egentlig har gjort gjennom hele semesteret. Tenke dere ting dere kan gjøre og prøve å løse det. Det vil jeg også prøve å gi noen eksempler på på onsdag, hva som er ting å teste om vi får til. Ja, automatisering av GUI. Ja. Der er det jo forskjellige varianter. I Excel så er det kanskje noen av dere som har prøvd record makro. Og så klikker du rundt og tar summing og alt, eller gjør et eller annet forskjellig, og så lagres det som en makro, sånn som du ser VBA-koden som blir generert. Ja, ganske lærerikt, faktisk. God måte å bli kjent til de Excel-spesifikke funksjonene som VBA har. Men det er jo bare for Excel. Hvis alle applikasjoner skulle laget sin egen record etter annet, så hadde det blitt veldig slitsomt. Så det finnes en del sånne prosjekter på nett, og jeg tenkte jeg skulle ta og introdusere dere til ett av de først. Og det heter Siculi, og det er kjempekult. Det er et forskningsprosjekt som ble startet opp i 2009 eller noe sånt. Og jeg var såpass heldig at jeg fikk ikke være med på selve prosjektet, men jeg var nå der når de kom på ideen og fikk det til å funke. Og det er faktisk veldig, veldig lett. Det baserer seg hovedsakelig på å gjenkjenne grafiske elementer, og så enten klikke på dem, eller skrive på dem, eller ja. Så der kan man laste ned. Det finnes i 2 varianter. Det finnes i det som heter Siculi Slides, som er egentlig et latterlig kult konsept. Og så finnes det Siculi X, som er rett og slett programmering med det. Og det er selvfølgelig en Python-motor til det her, så dere som kan Python kan virkelig slå dere løs. Men nå skal det jo sies at det her som vi skal prate om etterpå slår litt i hjel den Python-integrasjonen, for de baserer seg nok omtrent på samme motor. Men det finnes altså en IDE, så kan man lage sånne ting som det her. Jeg tenkte vi skulle bare lage en i full fart, se om vi får det til. Men den slides da, som er der, den er veldig kul. For da tar du rett og slett og lager ting i PowerPoint, sånn som man pleier å fortelle av og til. Ja, for å bruke det programmet her, så klikker du på den knappen, og så limer du en skjermbilde, ikke sant? Og så lager du en ny slide, og så på det skjermbildet her, så skal du klikke der og der. Da kan du faktisk ta de her PowerPointene dine med skjermbildene og kjøre dem. Ikke bare kan du gi inn til folk og si, gjør det her. Men du kan faktisk be folk om å kjøre det, sånn som de slidene, PowerPoint-slidene dine, tar over datamaskinen og klikker og gjør alt det. Det er jo egentlig latterlig kult.
Og så det måten det gjort på banalt enkelt. Alt handler om å kjenne igjen bilder. Så, ja. Skal vi se. Ideen ser sånn ut som det her. Snart kommer den. Tikk, tikk, tikk. Det ikke kjemperass. Husk på at det her forskere som har holdt på å putle av dem. De er litt snille med dem. Og ideen her jo bare å bruke de forskjellige knappene her borte til å gjøre ting. Så vi kan jo, ja, hvis vi tar og finner noe, så må vi velge hva vi skal finne. Skal vi starte opp PowerShell, kanskje? Sånn. Og hva skal vi gjøre når vi har kommet dit? Nei, og det er da, blir sånn, kreativiteten vår er jo ikke sånn kjempestor. Og så må du passe på at den har, husk på det her er et dataprogram, så det går jo kjempefort, mye fortere enn det vi klarer å gjøre. Så vi skal nå prøve å skrive et eller annet. Sannsynligheten er at den kommer til å skrive det der et helt annet sted enn inne i det vinduet, ikke sant? Men vi kan jo, ja, forresten så skal vi ha en klikk her for å starte, må vi ikke det? Egentlig så kan vi ta klikken direkte. Skal vi bare dra det vinduet, dra den ned dit, får vi lov til det? Nei. Sånn da. Ja, vet ikke jeg. Find. Vi tar en klikk også da. Skal vi hente ut. Hvor ligger denne da, bildet vi nettopp tok? Vi kan ta et skjermbilde til, vi. Ta den en gang til. Ja. Skal vi kalle det her for noe rart da? PowerShell. Ja, ja, ja. Så. Ja, den klarte nå å klikke det i alle fall. Det skjedde ikke så mye, den fant den, og så klarte den ikke helt å starte det opp sånn som vi var her der vi var. Og det handler om å vente på ting og så videre, for at ting går alt for fort. Men vi skal ta og åpne et prosjekt som jeg holdt på med i sted, som er også fantastisk spennende. Hvor jeg har passet på å vente litt da. Så det vi har tenkt å gjøre nå, det er å trykke på Windows-tasten, og så skal vi skrive Paint. Og vanligvis, på det tidspunktet her, nå, så trykker jeg vanligvis bare Enter, men for at ting går for fort, så ba jeg nå å finne det Paint-resultatet her, og så klikke på det. Så målet er nå at vi kjører programmet, så starter Paint opp. Og så skal vi prøve å kjøre det i slow motion. Klikk, Paint. Det er fantastisk. Ja, det er litt gøy, og det kan faktisk automatisere ting som er sabla vanskelig å automatisere. Og en viktig ting det her kan brukes til, det er testing av grafiske applikasjoner. Tenk deg at du skriver, ja, dere har jo laget en bitteliten grafisk applikasjon. Tenk deg at du skal teste at knappene alltid fungerer. Da er det så enkelt at du programmerer det her også til å klikke, starte programmet ditt, klikke rundt i menyene, og så skal du få et ønsket resultat. Og da kan du bare kopiere det bildet som er det ønsket resultatet. Og hvis det er det bildet, så suksess. Hvis det ikke er det bildet, så har du gjort noe feil i koden din. Så det her kan brukes til veldig mye artig. Ikke bare tull. Så hadde jeg tilfellet det her gikk veldig, veldig dårlig. Så hadde jeg egentlig tenkt å vise den her. Men jeg vet ikke om jeg gidder. Ja, vet ikke. Hva er det her for noe? Først så er det Python-kode. Så dere ser det er samme ID-en som i sted. Men i stedet for bare de her som jeg dro inn, så skriver man Python-kode. Så her har det definert en funksjon her oppe som viser hvilket område du er
inni. Sånn så du har oversikt over hvor den her driver og jobber. Og så starter vi opp en app. Det er veldig fint, for da slipper du den her. Når jeg gikk ut i startmenyen og klikket og så videre, så her starter du en app, og så setter du den til fokus, og så begynner du å skrive inn, ikke sant? Så de som har vært her oppe, de, skal vi se, alt da, så her nede var det jeg skulle til. Ctrl L, alle sammen vet at det tar deg til adressefeltet, ikke sant? Når det er Firefox i alle fall, sikkert i Chrome også, hvis jeg ikke husker feil. Ctrl L, og så kan du begynne å skrive. Så da skriver han inn en eller annen adresse, som er til en SharePoint-installasjon, og så skal han gjøre masse automatiske ting der. Og jeg tror egentlig bare hopper til nesten på slutten, ja. Så ser vi at det funker med kanskje spillen av igjen. Ja. Trykker på play. Og så har han spilt inn uten lyd, da, så nå kan jeg drive og dubbe her. Nå ser vi... Vekk med deg. Nå styrer han musa, og så viser han hele tiden hva som er aktivt. Og det neste han gjør nå er å klikke på pila der. Og så kommer den ned, og da gjenkjenner den Sentoo som et bilde, ikke som tekst. Og så gjør den det her, og laster en kopi. Og dette er et godt eksempel på testing av brukergrensesnitt automatisk. Og det finnes masse sånne artige ting der ute, og ja, dette kan dere se på hvis dere har lyst. Det er litt kult, litt artig med Siculi. Men det vi skal gjøre, det er å gjøre det samme selv. Og jeg har ikke tenkt å bruke så innmari mye tid på å gå gjennom alle eksemplene her. Men vi må jo bare prøve om vi får det til i alle fall. Så som vanlig, så prøver vi å installere modulen. Og her skal det visst nok være mye lettere på Windows. Bare å installere modulen, rett og slett. Who knows? Kanskje install imellom. Hjelper. Det som er med det biblioteket her, er at det gjør akkurat det samme som Siculi gjør. Det lar deg finne ut hvor du er. Det lar deg klikke. Det lar deg klippe ut bilder. Og det lar deg kjenne igjen bilder. Så det at du er i stand til å gjenkjenne bilder, er at du kan ta da skjermen din og finne ut akkurat hvor du er. Prøver en gang til, ja. For vi vet jo at den modulen pil, den er der. For hvis jeg skriver Python nå, import pil, ja, ok. From pil. Import image. Det var det vi holdt på med sist. Nei. Ok. Da prøver jeg en gang til da. Det er ulempen med å ta sjansen på å bare gjøre ting on the fly. Så prøver vi igjen. Ok. Da gikk det. Og så prøver vi å installere AutoGUIN. Da krysser vi alle fingrene vi har. Ja! Ok. Så her merket vi at den automatikken til PIP ikke helt funket, men så installerte jeg da den Pillow manuelt, og så gikk det glimrende. Så da, vet du, import, hva heter den greia her da? Sånn, der er den på plass. Og da, hva gjør vi da? Jo, vi som er late, vi gjør sånn igjen. Så ser vi hva som er av forskjellige ting her. Så vi kan move to, og vi kan middelklikk, og vi kan hente ut piksler, og vi har hotkey, og vi har klikking her oppe, og har vi noen koordinater her da, må man tro? Ja. Hvor har du position? På P? Display.
Ja, det kan vi tenke oss vi kan bruke. Ja, det noe masse rart inni her. Skal vi se. Screenshot, hvor var du en? Ja. Men det blir litt tungvint å holde på sånn. Den dokumentert sånn som mange av de andre på Read the Docs. Da kan du bla deg gjennom masse av det her. Men det enkleste er i tilfellet her å gå litt gjennom de forskjellige tingene nedover her. Og ja. Nei, for det første da, det viktigste som kan gå gærent her, det er at programmet ditt tar kontroll over hele datamaskinen din. Og du ikke får tilbake kontrollen. Det er et reelt problem. Tenk deg at du lager en løkke, ikke sant? Og så bare går den rundt, og den flytter musa di rundt, og du klarer ikke gjøre noe. Så da, hvis dere er heldige, så får dere lov til å komme til med kontroll alltid litt. Og så logger dere ut. Ikke sant? Det er en variant. Det andre er at den har en funksjonalitet på at hvis du drar musa helt øverst opp i det venstre hjørnet, så krasjer programmet. Hvis du rekker å gjøre det, da. Det er ikke alltid, for det skjer jo at den tar bort musa igjen og igjen hver gang du holder på. Men i alle fall, kontroll alltid litt skal virke da, bare sånn at dere er obs på det. Og så kan du sette den opp til å pause litt mellom hver ting den gjør. Sånn som du rekker å dra den opp i venstre hjørne for å krasje programmet ditt. Så det er håp om å komme seg ut av det her hvis man har rotet seg bort. Akkurat sånn som med bilder, så har vi koordinatsystemet vårt. 0 er helt oppe i venstre hjørne, 0, 0. Og nederst her oppe så har vi maks y og maks x. Så x og y nedover. Så sånn sett så kan vi da flytte rundt den her musa sånn som vi har lyst til. Og den her musa, den kan vi selvfølgelig klikke med. Og da kan vi markere et område, og vi kan scrolle, og vi kan gjøre alt det vi har lyst til. Nå skal jeg bare sjekke hva som er størrelsen på skjermen min, om den stemmer med det som prosjektøren sa i stad. Det stemmer gitt. 1024. Litt gammel prosjektør det der. Og 768 nedover. Så opptakene mine stopper som regel her nede, for jeg har stilt opp i høyden til å være 720, som YouTube liker ganske godt. Så da vet vi hvor stort område vi har å leke oss på. Og så er det å begynne å flytte denne musa litt rundt. Bare se om vi får lov til å flytte den et lite hakk. Se om vi har musa der. Så du at den kjørte fint vekk? Jeg lurer på om vi skal ta den litt der hvor det ikke er så mye tekst. Hva blir det da? X 800 og Y 600. Og så setter vi musa helt der oppe. Fantastisk. Og så ser du at den beveger seg. Den bruker tida på å gjøre det. Så hvis ikke du tar duration med der, så hopper den jo bare ned. Dette her er helt fantastisk. Hopp. Ja. Så poenget her er bare hva skal vi gjøre på de forskjellige posisjonene. Det er der det blir interessant. Hvor vi ikke sant, vi klikker. Eller vi skriver. Akkurat så det samme som du kunne gjøre med Siculi. Det som er litt bedre med det her, da, er at du får det vanlige programmeringsgrensesnittet ditt, sånn som du rett og slett kan tegne ting, for eksempel. Hvis det er noen av dere som har prøvd å tegne SVG-bilder, som altså er definert med hvordan strekene går, men så er det litt mye tegning, så er det ofte lettere å definere det med kode. Så la oss bare ta opp et eksempel, da vi gjør det. Ikke det der eksempelet. Men kanskje jeg hadde det her. Dette er et latterlig enkelt eksempel, tatt fra læreboka, som rett og slett handler om å tegne i spiral. Og det vi ser er at han
Her drar vi musa, det må vi gjøre for å tegne, ikke sant? Vi drar alltid. Og så endrer vi distansen hele veien, sånn som vi tegner. Vi går kortere og kortere, så vi kommer lenger og lenger inn. Vi må jo bare prøve det da. Jeg må. Paint. Og vi prøver et verktøy. Da er vi omtrent der. Hvis vi ser på koden igjen, så har den gir oss en bitteliten sjanse her på 5 sekunder til å komme i riktig program. Det er derfor den venter, hvis ikke så begynner den å prøve å tegne inn i PowerShell-konsolen, og det går jo ikke så bra. Men klart, dette er jo fattigmannsløsning. Etterpå så kan vi bruke billedgjenkjenning eller sånne ting, for å passe på å starte opp det riktige programmet. Så vi klikker. Det er der hvor vi starter, og så begynner den å tegne. Og vi ser at den tegner helt til distansen er. Vi ser den minker med 5 hele veien. Det er altså at vi har kommet helt inn til sentrum, og den ikke er noe mer å scrolle rundt på. Vi må prøve. Jeg har ikke prøvd på forhånd, så dette blir jo spennende. Skal vi se. Skal vi sånn. Ja, vi var i feil plass også. Greit. Hva er det kalt det da? Sånn, der har vi vel litt. Så da kan vi prøve å kjøre det, men jeg husker på at jeg har 5 sekunder på meg da. Spiral draw. Sånn, der. Ok da, det er jo bare tull, men det er litt gøy også da. Det er jo det. Vi vil ha den tegnet ferdig nå da. Men dere ser at den minker distansen med 5 for hver strek den tegner. Og dermed så kommer du tettere og tettere inn. Men klart, hvis du nå i tillegg hadde endret litt sånn farger underveis, så på en måte, du kunne faktisk lage noe kult med det her. Der, da er vi ferdig. En perfekt spiral. Jeg er veldig, veldig fornøyd med det. Vi skal ikke lagre det kunstverket der. Det jeg tenker at dere skal bruke det her til, dere må gjerne gå gjennom flere av eksemplene i læreboka. Jeg skal se på 2-3 eksempler til. Men det dere kan gjøre er å ta tak i en eller annen oppgave som dere kanskje hadde hatt lyst til å automatisere, hvor dere bruker en del av de tingene her. Kanskje litt billedgjenkjenning for å finne de riktige knappene og gjøre noe nyttig. Men jeg vet at akkurat nå så tenker dere mest på eksamen, så dere skal få slippe å levere en obling på det her. Men man kan gjøre veldig, veldig, veldig mye kult. Jeg skal ta et lærebokeksempel til, som er for det første litt gunstig å huske på den her. Det er nesten et slags mønster. Hvordan avbryte et program som går hele tiden. Vi lagde en meny, og så skrev vi... Jeg skrev 9, var det ikke det jeg gjorde, for å avbryte. Men vi er jo vant til å bruke Ctrl-C. Er det litt liten skrift? Skal vi se om vi klarer å... Står det på tekst, eller? Nei. Noen som husker hvor det er en i alle innstillingene til Notepad++? Kanskje på View der, rett og slett. Nå zoomer litt. Det kan vi nå gjøre. Det går bra. Ctrl+. Nei. En gang til. Var det ikke Ctrl+, det stod? Num+, ja, ja, ja. Whatever. Ja, bra nok nå. Legg merke til altså mønstret om at du har en try som går rundt hovedprogrammet ditt. Og så har du en accept som fanger keyboard-interrupten din. Så Ctrl-C, den sender en keyboard-interrupt. Og da kan du si fra en vennlig melding. Takk for at du brukte programmet mitt, eller ha en fin dag, eller et eller annet.
Det virker uten det her, ikke sant? Ctrl C virker jo alltid, det bare avbryter litt mer brutalt. Det lille programmet her, det skriver bare ut. Og det her har faktisk en par andre kule ting da, som vi skal se på. Men det gjør er at det henter ut posisjonen. Og den bruker unpacking sånn som vanlig, så du har X og Y. Så lager du en tekststreng som inneholder X-koordinaten og Y-koordinaten. Og så bruker den her fine R-just for å si at koordinatene skal ta fire felt uansett, men høyrejustert. For da ser vi at da vil den skrive det ut veldig fint. Og så skriver vi det ut, uten linjeskift. Og så kommer magien, som er så kult. Det den her kontrollkarakteren B. Den står for backspace, som gjør at du kan viske bort det du har skrevet. Så visker du bort så mange som den tekststrengen var, og så flusher du for at det skal skje. Og det vil si at når den her går rundt nå, så vil den skrive posisjonen hele tiden. Den går jo kjempefort rundt. Men hver gang så vil den viske det bort. Så den skriver ikke nedover, den skriver på samme plass. Så her det altså to ting å huke tak i tillit til posisjonen. Det ene det med bruken av Ctrl-C, og det andre det her lureriet med backspace. Og det faktisk nyttig. For eksempel når du lager en progresjonsbar bortover, ikke sant? Du skal unngå at den printer. Ja, noe fikser du med å ikke ha linjeskift, men hvis du etterpå skal klire den ut, så kan du bruke backspace. Dette må vi nå prøve. Flush, det bare sier at den skal gjøre det nå, øyeblikkelig. Når du, av og til når du har sånn utskriftsgreier, så driver den og buffrer litt. Altså den venter litt før den gjør det. Den prøver å være lur. Men hvis du er seriøst opptatt av at det skjer nå, for nå, at nå er det jeg som er sjef, da kan du flushe. Så da gjør den det med en gang. Så da visker han bort med en gang, i stedet for å viske bort når han tror at det er lurt å viske bort. Så nå skjer det jo ingenting, ser det ut som. Det fordi at den musa står i ro, så den fjerner det og skriver det på nytt hele tiden. Så når jeg begynner å bevege meg bortover, se her da, det er jo fantastisk. Grunnen til at det programmet her nyttig er selvfølgelig fordi at du har lyst til å vite koordinatene på skjermen din, og kanskje du ikke har andre gode verktøy som henter ut for deg. Så da kan du kjøre ned her, og så kan du vite at klokka den ligger på den, ja, og så kan du klikke der hvis du har lyst til. Ellers så er det bare et artig lite eksempel. Ctrl-C var det vi var enige om for å avslutte, og da kom det bare done i stedet for denne vanlige meldingen om at dette har krasjet. Jeg skal hoppe eleganten videre nedover her. Bla, bla, bla. Som sagt, det her gjør akkurat det samme som Siculi. Så du kan klikke, og du kan dra, og du kan scrolle. Gjør akkurat de samme operasjonene. Så jeg er faktisk litt usikker på hvilke av de her som kom først. Om det her kom som en reaksjon på Siculi, eller om det her kom etter Siculi, det ikke så godt å si. Så her har vi spiralen vår som vi tegnet i sted, og vi skal hoppe over scrollinga. Men vi skal stoppe her et lite øyeblikk. For det første kan du bruke det her som et verktøy til å bare hente ut et skjermbilde. Så det har jeg lyst til å gjøre, faktisk. Import. Ok, og så, ja, det jeg pleier å kalle My Image. Og Screenshot. Her kan vi helt sikkert gi koordinater på det vi skal. Det første vi gjør, det husker dere fra når vi jobbet med bilder tidligere. Ja, vi kan finne ut hva er det for noe rart forresten. Ja, ok, så det der faktisk et sånt bilde som vi hadde forrige gang, da vi holdt på med Pillow, eller Pil-biblioteket. Så da kan vi bruke show til å vise det med en gang, for eksempel. My image,
Show. Der har vi skjermbildet som jeg nettopp tok. Så poenget er at her har du også et bibliotek som lar deg lett gjøre helt banale ting som tar skjermbildet. Slutt på snipping tool og alt mulig rart. Her kan du sette deg ned og programmere det. Det blir jo selvfølgelig hele familien glad for at du kan. Og du kan lett lagre det og så videre og ta et utdrag av det og sånne ting. Det som er kult er i det øyeblikket du kan bruke det samme biblioteket til å finne igjen objekter på skjermen som du har tatt skjermbildet av før egentlig. Når du skal automatisere, ikke sant? Så tar du et skjermbilde av det du holder på med, og så sier du fra til Python at du skal finne igjen det området. Og da vil den finne igjen det området sånn at du for eksempel kan klikke der. Den kan lete etter en submit-knapp hvis du har lyst til det. Jeg skal ikke gjøre det her. Jeg skal hoppe helt ned hit. Så den heter locate on screen bare. Og den gjør akkurat det samme som Securely gjorde. Den finner bildet. Og når du er på den plassen, så har du altså fått koordinaten opp i venstre hjørne på det bildet. Og så flytter du musa di litt inn på det bildet, og så vet du at der er submit-knappen, for eksempel. Så klikker du der. Ja. Du kan skrive, selvfølgelig. Og vi skal hoppe elegant over det. Vi husker hotkey, som dere så i stad. Jeg synes denne er litt artig. Dere kan gjøre det på når dere skal trykke Ctrl-C, så kan dere gjøre det veldig nøye med key down, og så key down, key down på C-en, og så slipper du C-en, og så slipper du kontrollen. For det er jo det vi gjør når vi trykker Ctrl-C, egentlig. Men heldigvis så har de den der hotkey her nede, som gjør at vi ikke blir helt gærne av å skrive kode. Og det er klart for de av oss som er vant til snarveier i dataprogram, så er det der den raskeste måten å navigere rundt. Mye raskere enn å be Python om å finne igjen et element på bildet og så videre. Ja. Bla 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 bla. Og så kommer det et reelt eksempel. Og det er hvordan du automatisk kan fylle ut et skjema. Og det her kjenner dere sikkert igjen på at det er et Google-skjema. Og de her skjemaene er jo litt artige fordi at du navigerer mellom feltene med tab, og så har du litt forskjellige typer elementer du kan velge mellom. Noen er ren tekst, og noen er drop-downs. Og de her igjen, hva heter de? Radio button. Takk, takk. Og så kan du skrive en kommentar til slutt. Det er jo veldig sjeldent du ville automatisert her hvis ikke du hadde dataen i et annet format. Men det har du kanskje av og til. Dette er jo en hvis du skal konvertere fra Excel til Google Sheets, så kan du enten laste det opp, eller så kan du bruke det her med automatisk fylle ut skjema. Jeg vet hva jeg ville gjort. Jeg ville bare lastet det opp. Men poenget er at du kan gjøre det her. Så er spørsmålet om skal vi gidde å gå gjennom det? Nei, vet du hva? Vi gjør ikke det. Jeg har lastet ned koden, så dere skal slippe å finne den. Kanskje jeg bare skal legge den på Facebook, så kan dere få se på den ferdige koden der. Jeg synes dette er innmari kult. Men det er kanskje begrenset hvor interessant det er å se meg gjøre det. Så derfor så lar jeg være. Rett og slett. Ja. Nei, jeg håper dere tar dere tid til å leke litt med det, for det er veldig, veldig gøy. Men vi skal faktisk gi oss med det temaet nå. Og så skal vi prate litt om oblingen etter pausen. Det blir litt kortere i dag, men det passer helt fint. Så nå skulle jeg selvfølgelig hatt et skript som slo av opptaket for meg akkurat nå. Men vi tar bare og gjør det på gamle måten.